Det står er meg. Og dette her er Morten. Og vi tenkte, siden det er Halloween hos Nort, kan vi jo skremme noen lærere. Vi sto opp tidlig og kom en time for tidlig til skolen. Og så satt vi opp kameraene. Men der hadde vi det første problemet. To av tre kamera hadde ikke batteri. Men det gjengde greit. Vi hadde enda ett kamera, og så kunne vi bruke en mobil som et annet perspektiv. Så vi satt opp det første kamera, og i det vi hadde tatt på kamera og trykket på play, så var læreren allerede der. Happy Halloween!